Jeg synes jo det var en en solid bortekamp mot KBK. Jeg har ikke vært med der borte hvor vi har hatt stort sett så bra kontroll som vi hadde i går da. Så skorta jo litt på siste tredjedel i går, men men vi har en 2-1. Så sent i kampen så er det jo selvfølgelig veldig bittert at vi mister 2 poeng. Nei, jeg er jo brukbart fornøyd med min egen prestasjon. Det er gøy å prøve litt andre posisjoner og vikarere litt på å stå på plass. Vi har jo hatt et par skader, så jeg stiller gledelig opp der når det trengs, ja. Det. Jeg har lite erfaring der fra tidligere, så jeg har vel en eller to kamper i Obos eller andre div. Når vi har mye ball, så da liker jeg meg. Jeg liker å ha ball i beina, så det vi styrer mye av spillet i de, både mot Stabæk og KBK. Så vi får brukt mine styrker da, i spillet vårt. Så jeg må gjøre det på min egen måte når jeg spiller der. Jeg har litt andre kvaliteter enn våre andre stoppere. Det er naturlig, for jeg er midtbanespiller. Så er det godt å ha gode folk rundt seg også. Det hjelper på det. Om det trengs, så spiller jeg selvfølgelig der. Vi har både Skjølstad, Gregersen og Sheriff nå. Så det er hard konkurranse. Men trengs det en venstrefot av der, så stiller jeg gjerne opp. Selvfølgelig, de fleste vil jo spille igjen litt offensiv midtbanerolle, det er jo selvfølgelig, men jeg mener jo jeg er best i en sentral rolle, som jeg har hatt her for det meste. Så det er der jeg føler jeg er best, og kan bruke mine ferdigheter best mulig. Det kan bli benken, det kan bli midtbanen, det får vi se på. Det er ikke jeg som tar ut laget. Så, men selvfølgelig, jeg vil gjerne, veldig gjerne spille. Så det blir en tøff match mot Mjøndalen, som har startet veldig bra. Så, nei, jeg gleder meg. Det at vi spiller av Kristiansund egentlig ganske lett. De fleste ganger vi skal spille oss ut bakfra, vi kommer oss i gode posisjoner. Ja, så slipper vi til veldig lite også. Så det må vi ta med oss imot Mjøndalen, så må vi bli enda bedre på siste tredjedel.